Yeah! Hva er dette for noe? Hva er dette for noe? Er det slik en gullokse? Hæ? Jeg tror det er det. Jeg tror jeg det er det, egentlig. Join me in battle. In battle you. Oh, join me in battle. Sånn, vet du. Men her er action. Oi. Oi, den var litt uheldig, dødsanimasjon. Den var litt uheldig. Å ja, de skal være med meg, vet du. Det er det. Det tror jeg jagger du kommer igjen, da. Så hvis en kommer seg opp hit, så kan jeg bare henge på han, liksom. Under, hvis du ser hva jeg mener. Det er jo... Det høres jo smart ut. Der kommer du tilbake. Jo, åh, det er da. Sweet. Å ja, så klart, jeg må være rød. Sånn. Nei, ikke. Snu. Hallo. Å, herregud. Oi, oi! Han bare løsnet av seg selv, jo. Sure, whatever, liksom. Whatever. Whatever. Saneva. Kamera, kjekka, vera. Kamera, kamera, hendene, hea. Kjema, høra, ma... Der løsnet det. Ja, da! Sweet. Konge. Der løsnet det en ting. Oi, da. Vi stiger til værs. Vi stiger til værs. Og går inn den døren her. Hva skjuler seg bak dør nummer to? Åh, dette er tøff, vet du. Dette er sånn mobilspill, dette her. Dette er sånn mobilspill, dette her. Må også gi veldig mye heder og ære, holdt jeg på å si, til han som har laget musikken der. Det er kjempepen musikk. Ordentlig sånn stemnings... Oi. Det jeg skulle si var at det er veldig sånn stemningsbryggende, holdt jeg på å si. Det var... Den var litt lei, fordi det er en rød kjerne, en rød bunn, men det er blå stråle. Den er litt rar, da. Det virker litt slik, litt slik dere... Åja, kanskje jeg kan endre den selv? Kan jeg endre den? Oi! Åh, shit! Det var tøft. Tøft. Så nå begynner det å bli litt utfordrende her, og det liker jeg veldig godt. Det synes jeg er drittøft. Fordi... Det er rart, det. Jeg skjønner ikke, fordi når kjernen er rød, men strålen er blå, da får ikke jeg gjort noe særlig, vet jeg. Jeg får ikke gjort noe med den her uansett. Den er jo uberørlig. Untouchables. Men hvis jeg... Kan ikke slå den heller. Den jeg må slå er den her og her. Hva gjør den oppi her nå, da? Fordi... Jeg får ikke gjort noe her, får jeg det? Klatre opp og... Nei, får jeg det ikke. Dette her er jo litt rart, da. Fordi hvis jeg bare beholder den rød, så får jeg ikke gjort noen ting. Jeg får ikke gått her, fordi der er det bare tilsynelatende uendelig. Her så får jeg jo ikke... Hvis jeg er blå... Åja, det gikk ikke over det. Jeg tror det. That's what you get, Mathis. For being an idiot. Skal den stoppe den? Jeg har ikke noe grunnlag for å tro det, men jeg ser for meg at den her skal stoppes. Nå ble det litt slik dere nysgjerrig da, vet du. Det var herlig. Men ok. Så det var bare jeg som... Du må bare være blå. Du må være litt raskere på det. Hvis den her blir blå... Jeg må jo sperre den som ligger horisontalt der. Mellom den her. Og den her. Hudet mitt. Det er noe med det. Så hvis den forholder seg rød, da.
Jeg må jo også få den her. Sånn. Er det det? Og sånn? Nei. Og sånn? Nei. Men... Hvorfor rører ikke du på den nå? Nå gjør du det. Nei. Jeg synes det er litt rart noen ganger. Jeg må... Ok. Så er det bare sånn, bam. Lagt. Er det sånn da, kanskje? Åh, beste feelingen med puzzles, det er når du løser puzzlen. Det er ikke tvil. Så god feeling. Så god feeling. Fordi da tenker jeg at nå kan jeg sikkert gjøre denne her blå. Så ser jeg at det er en sånn passasje under den som nå flytta seg. Som er her. Ja da, det er det. Konge. Alright. Første utfordrende puzzlen har vi nå gjennomgått. Og det skal vi være fornøyde med. Klart den med glans. Klart den med glanseren. Klart... Oi. Nei, det er motsatt. Det er motsatt. Bare hold den inne hele tiden her da. Jopp. Jopp. Og jopp. Og jopp. Og jopp. Ikke noe stress, stressless og så videre. Vi må jo se om det er noen ender på her da. Det må vi jo. Klart, det var jo her. Nice waste of time, you ass! Nei! Nei! Vær så snill og vær... Vær oppdatert, da. Nei, svarte helvete! Nei, da får du bli rød nå, din stut. Ok, denne synes jeg du kunne ha lagret. Helt ærlig. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sånn, når du først begynner å få teken på den der teleporteringen, så da føler du deg ganske sjef, altså. Det må jeg si. Føler deg supersjef. Sånn. Alright, da driter vi å utforske, da. A transportation device. Du trenger en robot, var det sånn? Man skal få en robot oppi seg, som sikkert skal frakte roboten hit. Ja, det går ut fra. Vi ser om det er det som er tilfellet. Your bus has arrived, sir! Oh, shit. Det rakte med glans. Faen! Svarte. Ok, så jo mer til høyre jeg flytter meg, jo fortere går den. Ok, nei. My god, I am serious. My god. Åh, så kjapper vi oss. Come on, baby. Gjør meg bare flere sugar, baby, og så videre. Sånn, ja. Holy one, baby! Sånn, ja. Åh, nei! Jeg må gjøre den. Åh, jeg må kjøpe meg. Nei. Sånn. Og da låser du opp den til høyre, eller? Du gjør det, vet du. Så jævlig snill tror du det. Takk skal du ha. Åh, det er sånn at jeg døde. Oi. Hva skjer hvis jeg trykker på denne knappen? Hva skjer da? Oi. Hello there. Men hva skjer når de passerer hverandre da? Blir ikke jeg da... Oi. Ja. Men... Hvordan går det, da? Sånn går det, vet du, Mathis. Nå, vet du, nå begynner... Nå er det god feeling, altså. Nå er det god stemning. Nå er det skikkelig god stemning. Oi! Stemning, det er ikke død, altså. God stemning, nei. Skal vi gjøre det her, da? Åja. Såklart. Kjempesmart, Mathis. Kjempesmart. Åja, her skal jeg... Og det er rød, rød, ok. Ok, her skal du bare... Åh, det er kult. Nei, det blir jo motsatt, Mathis. Når det er så høyt som mulig oppe, så er det bare å... Gjør sånn, er det? Nei, men du skal jo oppover! Må jeg bare plassere meg så høyt oppe som mulig? Eller hva...
Hva er det som er greia? Dette er min død! Dette er min død! Kom igjen! Det gikk bra, vet du. Da må den være rød nå. Faen. Ikke på nytt igjen. Faen! Og da skal jeg være rød. Så skal jeg droppe litt. Sånn, ja. Litt mer balanse i den der. Bra. Oi, det gikk fælt. Det var kult. Oh man, that's cool. Åh, oh, faen. Det er han jo. Det er han der julenissen. Ikke løp seg. Skal jeg gjøre det da? Å, du ser meg med en gang, du. Oi! The touch of death. Ok, ser du meg? Ser meg nå, ja. Ok, her er vi bossfight, vet du. Vi er på bossfight. Konge. Oi, faen. Trykk den. Hva gjør det? Hva er det som skjer nå? Han skyter... Hvis jeg bare holder den rød, så kan den jo avstøte. Ah, jeg skal sikkert... Skal sikkert få vekk... Det her, vet du. Jeg skal støte de der røde imot den. Bare prøv det. Sånn, vet du. Midt i rumpa di. Au da. Ok. Den låser opp de. Ok, så på midten låser opp den, så da skal jeg bare gjøre sånn, ok, ja. Så den knappen på midten, den åpner, den gjør så de knappene på venstre og høyre side går opp, så jeg kan trykke på dem. Men den er god. Den er jo nice. Bare gå til hølet ditt, da! Her er det hjemme. Sånn, ja. Herregud. Ok, kjapt. Sånn. Sånn. Men nå er det jo strøm her, da. Vi gjør sånn, da. Stå her bare. Sånn. Det var det, vet du. Ok. Nice, dette er kul. Dette er kul, bossfight. Ok, midten. Høfte. Sånn. Nei, jeg hadde aktivert blå, faktisk. Jeg hadde faktisk aktivert blå. Så fuck you. Midten. Venstre. Nå er det speedrun her, ass. Har ikke sjans i vær, da. Old man. Ja, det er jo lov å prøve seg. Nissefar mot dyple gutt. Ok, round 3. Oh, shit. Nå sender den ut blanda, ja. Nettopp. Ok. Åh, fy faen, den var nærme. Oi, det er der vann. Forhåpentligvis. Nei, ikke si sånn, Mattis, ikke si sånn. Kanskje. Kanskje han døde, kanskje han døde. Jævlig glatte trapper, gutt. Altså, herregud, vi følger etter den, vi. Oi, det er en ny teater. Så vidt. Det er 8, eller 6 tårnet, 6 etasjestårnet, begynte å lage skyer som ga støt. Flamme, slash, stekespademann, eller slikkepoddmann som den heter. Han sa, tenn på kornet, tror jeg formet som en mann, for å erklære krig. Vaktene går rundt, aner fred og ro. Der kommer flammemannen, sier hei, jeg har flamme, det har ikke du. Han døde. De flokket seg rundt tørnet og tente på steinen, som egentlig ikke er mulig når jeg tenker på den. Da begynte de å slåss. Har de gjort det? Jeg har tent på ditt palass. Hvordan? Å, dæven!
og tårnet raste. I neste episode, mer spenning! Da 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 da